Hejsan folkens, så välkommen tillbaka till Renneby och Gormin. I förra episoden så har jag hoppat fram till maj. Det är begynt att spira här på jorden vårt. Så det är egentligen bara nog en gång på tiden till att bli upp igen i det här rommen. Men nog en gång på tiden att fertilize lite. Men vi måste köpa mer fertilizer. Det är vi tom för. Och så har vi fått ting här, ja. Ska vi se. Det är en plog. 1,2. Det sker inte. Är det snö igen nu? Vi är i maj! Vad sker? Mulcher? Nej. Den? Nope. Och inte McCormicken heller. Fin åt då. 190. 190 hästar. Men den gången nej. Nu är det så att jag har spelat in det här, din episode här i förkant av hur tid den blev lagt ut. Jag har egentligen spelat den in back-to-back med den förra episoden. Så jag har ändå inte fått några kommentarer på om vi ska köpa drivhus eller inte. Så det blir inte din episode. Men dock kan jag gärna svara, eller gå tillbaka till episod 12 är det väl? Jag dubbel checka. Episod 13. Och så säg ifrån om dere har lyst att vi ska köpa drivhus eller inte. Sånn, vi köper to vi. Vi kommer att bruka en del fertilizing uansett från var. 222 000. Det är grejt. Okej, okay. Så då är det egentligen bara fertilizer här. Jag lurer lite på också, vad är det dere syns vi bör fortsätta med här? På en måte da. Hva skal vi gjøre på denne gården vår? Skal vi prøve nå å få drivhus opp og gå, få vogn til det og sånne ting, eller skal vi prøve å kjøpe det jorda ved siden av? For det er dere som ikke har vært med her. Nå er vi på 112. Det vi lurer på, det er å kjøpe 119. Det er 844 000. Det er vel egentlig det billigste jorda som vi har her. Runt oss. Ja, det är det. Så det är egentligen det jag lurer på. 119 844 000, pröva att nå det målet och få köpt det. För det som sker då, jag ska ta hopp ut och så springa bort här. Då får vi inte bara jorda här, men vi får dessa två husen. Som vi i teorien ikke trenger. Så jeg har egentlig lyst til å fjerne de to husene der. Jeg klarer meg fint i det huset der enda. Når vi fjerner der, så kan vi egentlig utvide jordet vårt. Ganske masse her. Men vi får også denne her. Da får vi begynt å putte ting vekk litt. I tillegg til at vi får garasjer her, så vi kan fikse ting. Vi kan ikke male ting her, men vi kan i hvert fall fikse det. Det hadde hjulpet veldig på. Og så i tillegg så får vi da et jorde som, når vi kjøper det, tenker jeg at vi skal prøve å kjøpe det når det er ferdig sådd. Så da, bare det å selge disse to husene her kommer til å gjøre at vi får masse penger. Utvide jordet her, og ikke minst få høstet inn det jordet her. For det er ikke bare her borte vi kan utvide, vi kan utvide her borte på his i dag. Her er en liten flekk vi kunne ha gjort noe med. Går han og så kjører over her sånn at vi får litt med. Vi har pitt litt tred her, så vi kanskje kunne ha høgget ned. Men her også. Hele denne her parkeringsplassen, skulle jeg til å si her. For jordet går egentlig opp i en sånn tarm her. Hvis dere ser ned på minimappen. Det er en sånn veldig tarm der. Men hvis vi får tatt den herifra, så kjører vi langs veien her. Og så bare treffer på jorda her igjen. Bang. Der. Da får vi ganske masse mer. Og da blir dette her et vanvittig stort jord egentlig. Nei, ikke vanvittig stort. Ikke i forhold til alle disse hine jorda som er på dette mappet. Men det blir i hvert fall større enn hva det var. Og vi kommer til å tjene ganske masse penger på det. Så det er min plan. Men er det det dere vil?
Eller er det andre ting vi skal prøve å gjøre? Så kom gjerne med forslag. Men på min del nå så er det egentlig det å få prøvd å ta det jordet da. Så hvis jeg ikke får noen forslag, så kjører vi på med jordet. Om det så må vi egentlig bare få spørsmålet her. Vi nå første batchen, kan du si. Vi kjører på heavy, og på maskinen bruker vi litt utenfor, og det gjør vi, men sånn er det. Nå kjører jeg beint opp her, tenker jeg, og så får vi heller dette her var egentlig dumt gjort av meg. Jeg har vel sagt tidligere også at det er ikke smart å gjøre dette her uten egentlig en hire worker eller et eller annet sånt, for nå har jeg egentlig kastet vekk ganske masse fertilizing. Jeg vet ikke helt hvor jeg har fertilizer og sånn. Vi stopper den her, tenker jeg. Sånn. Så får vi bare prøve å fertilize her borte ifra en plass da. Vi starter her, jeg. Så får vi se om det er noen plasser vi mangler. Akkurat knekken der, den er grei, den får vi heller ta etterpå. Får jeg en haug inn i kjelleren sin her, mest sannsynlig, men det får bare være også. Sikkert vant på det. Det er litt sånn, når jeg var liten, der jeg vokste opp, onkelen min, eller egentlig farfaren min, bestefaren min, han hadde jordet, det var, jeg tror det er 1 meter, eller 1,5 meter ifra vinduet mitt. Så det var litt sånn spooky når de kom og skulle spraye møk på våren, skulle jeg si, og sånn. Men det var såpass kalde treffsikre at de kom ikke noe inn på rommet mitt i hvert fall. Og selvfølgelig, vinduet var jo igjen og sånn, men det kunne jo fort ha skjedd. Der, det var close to nature. Enkelt og greit. Det er kanskje en ting, så dette her er nok en del av dere som kjenner på synes det er rart. Og en del av dere kommer kanskje til å være enige med meg. Men den lukta som kommer etter at du har sprayet møkk, rart nok så er det et sånt gert vårtegn, skal jeg til å si. Det er på en måte så har du gode asur, så hva det heter? Du assosierer det med en god ting. Så selvfølgelig, noen kommer ikke til å skjønne hva jeg snakker om. Møkk. Bæsj. Det liksom skal være en ting som du får gode asur, så jeg klarer ikke å si det. Hvorfor klarer ikke jeg å snakke i dag? Men uansett, dere skjønner hva jeg mener. For det er vår. Det er sommer. Det er vår, og det nærmer seg sommer. Det er sånn det blir. Og det synes jeg i hvert fall... Det er i hvert fall det jeg synes den lukten representerer. Da. Vi skal sove til neste måned. Nå har vi fått sådd. Nei, vi har fått fertilizer. Nå sjekker ikke jeg om jeg faktisk hadde fertilizer 100%, men... Satsa på det. Får vi litt regn. Ja, det er bra. Alt er litt greit å få litt regn etter at du har gjødsla. Ikke få masse sol. Det ser jo helt nydelig ut da. Sorghumen er veldig... Altså, du har disse mørkebrune her. Nei, mørkebrune. Mørkegrønne heter det. Og så får du disse lyset på toppen. Det jeg synes jeg er så fint. Hønsene har lite mat. Gjør på litt mat der da. Åh, vi må huske å sjekke butikken. Har ikke jeg bruk for den der nå, altså. Skulle jeg ha hatt den, så skulle han vært der, tenker jeg. Og så har han kostet. 62 000. Nei, jeg trenger ikke det. Det går fint. Vi har traktoren her, og vi har vogna, så vi har mer enn nok
Med det. Så ligger vi an med mat nå. Ja da, vi skal klare å holde koken på det den til vi får sorgumen klar her. Ta oss en tur til da. Og spraye litt. Denne gangen her så lurer jeg på. Skal jeg bare... Nå har jeg faktisk mulighet til å kanskje se hvor jeg har sprayet. Eller, jeg har ikke sprayet noen ting faktisk. Jeg sprayer jo ikke med denne. Sånn. Og så starter vi an. Nei. Stopp. Vi må jo ha full gruft på han. Vi kan sikkert starte her, tenker jeg. Så kjører vi. Så blir dette her siste gang da, og så skal vi bare oppe litt lenger frem. Prøve å få oss litt mer innhøsting. Det går bedre da, vi har jo fått en del ting. Nå har vi to traktorer, vi har to vogner, vi har en silo, vi har to hønsehus, så livet smiler til oss her. Det er bra. Vi har det der. Ser sånn ut. Og se hvor... Oh! Hvorfor vi må ta det her, faktisk? Kan være at midten der ikke er fertilizer 100%? Kan det være? Det ser faktisk greit ut. Kan være en liten bit der, men... Sånn får det bare være. Let's go. Ja, der er litt. Litt vi ikke har fått tatt der. Sånn, nå skal det overlappe, tenker jeg. Ganske greit. Synes det er litt greit å... Altså, der er sånne ting som er greit å få en worker til å ta. Sånn som jeg gjør når jeg pløyer og sånn. Og det er litt på grunn av, altså, jeg kommer gjerne si ifrå at, du jukser eller et eller annet, men akkurat det den med å sette på en courseplay, og få noen til å pløye til meg, og eventuelt så, det er rett og slett, som jeg har sagt, at det er for å ha muligheten til å kunne gjøre alt jeg egentlig skal om dagen. Så må jeg gjøre det på den måten. Og nå... blei det egentlig sånn at jeg hadde fryktelig lyst til å begynne å ta opp igjen. Ta opp dette her YouTube-greiene mitt, legge ut videoer til dere og sånn. Men på en måte så er det også i en veldig dårlig tidspunkt. Men det var det jeg fant ut at det kommer mest sannsynlig aldri til å være et bra tidspunkt. Men det som er nå det er at fruen hun er begynt å studere, pluss at hun er 100% i jobb. Og da må jeg bidra enda mer med, jeg tar leksene med ungene, jeg tar maten med ungene når hun er på seinvakt, for eksempel. Det er masse mer jeg må hjelpe til å faktisk ta tak i, enn hva jeg kanskje trenger å gjøre når hun faktisk har litt mer fri. Så da ble det til at jeg rett og slett må kjøre litt courseplay, og det er kanskje en teit unnskyldning, men sånn er det. Da har vi fått fertilizer. Hvor lenge skulle dette stå i marka nå, da? Sorgum er der. Det er bare 2 måneder igjen. Det er bare 2 måneder igjen. Da har vi nok en innhøsting. Så drivhus blir eventuelt... hvordan blir det, da? Nå må jeg tenke litt her. Det blir vel eventuelt etter vi har høstet inn her. Eller kanskje neste episode, jeg lurer på om det blir sånn at neste episode, så tar vi og kjører innhøstinga, for jeg ser at jeg allerede kom til et stykke ut i denne episoden. Spennende, ja, det er bra. Så da kjører vi innhøsting, pluss at vi muligens kommer til å kjøpe drivhus. Selvfølgelig, hvis ikke noen av dere har...
svart meg opp, så må jeg bare ta en liten sånn sjefsavgjørelse der. Hva vi skal gjøre. Men skal vi se. Er det dine vi har? Nei, vi har Kvernland sin. Dette her er kunen sin. Men den er ikke... Vi trenger jo ikke så masse da. I det hele tatt. Men den er jo kul da. Hover. Transport wheel faktisk. Allsidig liten kar. Men vi har ikke noe så stort jord som vi trenger denne enn til, så vi hopper videre. Jeg tenker at nå hopper vi frem til vi skal høste inn, og så avslutter vi episoden der, så tar vi og starter på innhøstinga neste episode. For det... Vet du hva? Det kan være at vi bare tar timelapsen på innhøstinga nå i etterkant. Er det klart nå? Jeg trodde vi hadde en måned til. Det er bare jeg som ikke er helt med her nå, da. Sikkert nok. Det er jo egentlig ganske bra, da. Men vi har en vogn, så vi trenger ikke det. Subsoiler trenger vi heller ikke. Vi har 250.000, og vi skal... Ok. Vi skal begynne å høste inn. Men da skal jeg ta og legge høsteren, og så... da så kjøre timelapse her. Flytter denne sekken her, for den... Litt i veien. Sånn. Greit. Noen gang så får vi vel ta denne her, eller ikke karen her, da. Please. Yes. Combination. Please. Yes. Same procedure. Vi har 231.000 nå da, så det er jo bra. Glemt å satt på. Da tar jeg egentlig bare å kjøre i gang timelapsen her, tenker jeg. Så får vi snakkes på når den er gjort. Så vi tømmer alltid siloen, som vanlig. Så ja, snakkes på etter timelapse. Thank you.
sand da, det var siste rest av innhøstingen. Så nå skal vi bare få tømt skrutreskene, så skal vi levere den tilbake igjen. Så skal vi se hvor masse vi har fått. Skal vi se, det var ikke der. Der. Sånn, da er den levert tilbake igjen. Da har vi 5550 akkurat, nice. Så skal vi se når vi tipper det opp i siloen, hvor masse har vi til sammen? Vi hadde vel 13000... Og så var vi hadde da 13.667 eller noe sånt, tror jeg vi hadde sist gang. Skal se hva vi har nå. Det jeg tenker er at når vi skal selge dette her, så skal vi ta bort den vogna vi har til kyllingene. Og så skal vi fylle den til 3000, og så skal vi selge resten da. Greit. Moment of truth. Åh! 19.664. Nydelig. Helt fabelaktig. Og det har en markedsverdi nå, nei, ikke akkurat nå, men når vi nå da, skal vi se, 19,664 ganger 15,815, 300 og cirka 311.000. Det er digg. Det er digg. Men så skal vi ta 3000 av der da, som sagt, og vekk, så det blir jo ikke mer enn 16.000 vi kommer til å selge. Ja, men likevel. Da har vi egg også da. Vi får jo cash av det også. Så sånn sett så blir jo sorghumen fylt på, skal jeg si. Hva er brukt til å generere enda mer penger. Det er bra. Men da tenker jeg vi skal... Sånn. Jeg tenker vi bare lar denne her vogna stå. Vi putter ikke det i siloen akkurat nå, og så skal vi ta og hoppe neste gang. Så... Ja, da vil jeg egentlig bare si tusen hjertelig takk for at dere kom og så på denne videoen. Abonner gjerne hvis dere ikke har gjort det fra før av. Lik videoen hvis dere likte den, og kommenter ned i kommentarfeltet hvis dere har tips, triks, eller mods som dere vil at jeg skal kikke på. Men uansett, ha en fortreffelig kveld videre, og så snakkes vi på i neste episode. Ha det bra!